Stjernen her I de hvite overdelene har vunnet alle de tre innbyrdes oppgjørene denne sesongen. To av dem riktignok med bare ett mål, så I kveld hadde Frisk siste mulighet, I hvert fall I grunnserien, til å slå serielederen. Kampen åpnet I et voldsomt tempo. Det var tydelig at spillerne hadde hatt godt av pausen rundt nyttår. Etter 5,5 minutt tok Stjernen ledelsen. Det var Ørjan Løvdal som var borte I et skudd fra Kjetil Martinsen og 1-0 altså til Stjernen etter 5,29. Etter hvert kom Stjernens første rekke med nummer 12 Ørjan Løvdal, 15 Rune Gulliksen og 24 Matti Heikel I gang, og da gikk det rundt til og med for Frisks keeper Vern Mott. Her et skudd som Vern Mott redder, pucken ut I midtsonen et øyeblikk. Rune Gulliksen kommer til. Ser Matti Heikele. Og Ørjan Løvdal, men så får Vern Mott kontroll over pucken. Det burde vært scoring her, og det burde vel også ha vært litt senere da Frisks Rune Eriksen fikk gå alene mot Pål Gjermundsen I stjernemålet, men ikke scoring. Det nesten utrolig hvilke sjanser norske hockeyspillere ikke scorer på. Annen periode åpnet med en ny stjernescoring. Det nummer 18, Morten Finstad, får pucken. Fin pasning til Rune Gulliksen, og det 2-0 til Stjernen etter bare 1.47 av den andre perioden. Stjernen et av de yngste lagene I årets første divisjon, men de spiller som oftest en klok og taktisk riktig hockey. Selv da Rune Gulliksen måtte forlate isen midtveis I annen periode med en skulderskade, beholdt de taket på kampen. 13 minutter nå. Pucken droppes foran Frisks målet. Ulf Weinstock skyter, retur av Vern Mott, og Knut Thomassen øker til 3-0 etter 13-06. Da var vel kampen avgjort, mente de fleste. Det ble mye løping og lite spill etter hvert. Feilpasninger og misbrukte sjanser var det nok av. Utrolig at dette var to av våre beste lag. De ca. 1500 tilskuerne kjedet seg åpenbart I begynnelsen av tredje periode. Et ørlite håp om ny spenning vaktes da Frisk reduserte etter 11,5 minutt. Jan Petter Berg nummer 21. Fint rundt ut til Rodney Winkler, og det redusering til 1-3 etter 11,32 av siste periode. Seiersvante Stjernen slappet nok noe av på konsentrasjonen utover I kampen, for Frisk ble stadig mer aggressive foran Pål Gjermundsen. Synd at Frisk-spillerne begynte så sent. Etter snaue 16 minutter ny redusering. Nummer 16, Jørgen Haga, skyter. Retur fra Pål Gjermundsen. Og så kommer lagkaptein Truls Kristiansen til. Og ny redusering altså til 2-3 etter 15.46. Men som sagt, det var lovlig sent I kampen. 7 sekunder gjenstår. Frisk har tatt ut keeper, og pucken skal droppes I stjernesonen. Det fullt mulig å score på 7 sekunder I hockey. Det har vi sett mange ganger. Frisk har nummer 11, Marius Fugt, ved droppepunktet. Men så må spillerne, de andre spillerne, lenger fra. Lars Jakobsen får stjernen. Trekker ut tiden ned I rundvant, fornuftig. Og så lyder sirenen, kampen slutt. Stjernen har vunnet 3-2, og det var tredje gang at stjernen vant over Frisk med bare ett mål. Resultatene Frisk stjernen altså 2-3, Furuset Vålerengen 12-2. Sparta Storhamar 4-2, Manglerud Star Bergen Djerv 6-10, Viking Hasle Løren 13-4.